2017. Årets arrangør innfrir Riksteatrets visjon om fulle saler. Gjennom de 10 siste år har forbilledlig jobbing med markedsføring og publikumsutvikling ført til betydelig vekst i antall publikum og fulle hus på omtrent samtlige forestillinger fra Riksteatret. Riksteatret må stadig sette opp ekstra forestillinger hos denne arrangøren, og det er gjerne turnélogistikken som legger begrensninger på antall forestillinger. Prisen for årets arrangør går til Kulturhuset i Tromsø. Hej. Jeg er dansk. Tag det med ro, Alfor. Tusind tak. Jeg tager den med hjem. Ja.